er i solbyen Hockeytown, nærmere bestemt Sarpsborg. Vi skal ta en nærmere titt på Kristoffer Zachariassen. Er du en egoist? Nei, jeg føler jo egentlig ikke at jeg gjør det da. Ego må du ha hvis du er stjerne. For meg så holder det ikke. 63. Ja, det er greit da. Ja, du, jeg vet jo du er fornøyd med det. Og så kommer vi til tatueringene da, Kristoffer. Det er ganske viktig at du har litt av. Alle stjerner har jo det. Kan du vise dem kanskje, en etter en? Jeg har ikke så mange akkurat da. Unnskyld? Det er vel halve null. Du har ingen tatueringer. Du hadde ikke sånn anke. Du er jo så gammel at du anker og rammer en mor. Det er fint å ha noen som ikke har det. Jeg har en fetters, liksom. Jeg har en sånn djevel, rosa djevel bakpå her. Det hadde dratt ned enda mer. 74 på den. Ja, du skal få det. Og så skal det deles ut noen poeng her på fysikk. Best trente spilleren enn Geir har vært borte i sand, så 94. Jeg må ha partall. 94. 92 ikke partall. Og så skal vi over på lederegenskapet. Han er jo en liten kar da. Han er jo ikke sånn røslig. Og så spiller han på midtbanen, sentralt eller på kanten. Ja. Innsats, setter signal som drar laget med, løper mye, takler mye. Blir jo på en måte en leder likevel da. Men den lederen med kapteinspinnet som utstråler en voldsom autoritet, det gjør han ikke. Men han får bra score likevel, så vi gir han 84. Salg! Han er jo en av de spillere som har gjort seg bemerket. 90. Jeg tror han er en av de spillere som er aktuelt å forsvinne ut av Eliteserien til utlandet, om ikke så alt for lenge. Men la oss se Grise. Hvor står det her? Jeg trodde du hadde den først. A-til-B-bil er det vi kaller det. Skal du inn i? Du må litt sentral også, du, men du må litt nærmt. Så. Litt lite batteri på han. Han er fin å sitte i. Han er ikke verst. Det er automat det trekker opp. Ja, automat det trekker opp. Som har startet da. Oi, hør den her. Hør den. Startet på første. Du, hvor langt har han kjørt da? Mange kilometer, det er litt viktig. Over 200 000. Altså, det er en evighetsmaskine dette her. Ja, ja, ja. Og det trekker opp. Ja. De sier at det er motoren som siste som ryker. Ja, ikke sant. Men klart, da sitter vi i en rusthål til slutt da. Det gjør det, men den går en halv million så her. Den går en halv million så her. Dette her trekker opp. Men de kan ikke gi det fullscore, det er ikke stjernemateriale. Den bilen der. Når du blir solgt, så rekas for at du blir. Kan du love meg at du oppgraderer bilen? Kommer ikke inn på... Kommer han på om han kommer igjennom EU-kontroll eller ikke? Ja. 80. Takk. Det er ikke bare...